Ok, hei altså, hallo, men riktig god morgen. God morgen. Jeg står opp 9, klokka nå 11.22. I dag så er det ikke noe stranda på meg. Jeg er litt sliten og litt trøtt av periode og noen ting, så... Fri fra sola i dag. Litt pause. Med pause i himmelen, så er jeg veldig sliten. Jeg går på stranden i 4 timer, så da er det noe annet i dag. Så i dag tenkte jeg bare slappe av og se på film, serie. Det er det, og så middag med familie etterpå, så er det film. Det er noe litt på etterpå, så det er veldig stemning på det nå. Så jeg vant igjen, jeg vant i går. Ja, to ganger bra. Ivri Jotter. I am the champion. Så det er det. De andre, de er på stranda. Skal vi se. Nå kan vi se det. Så det som er nå, nå skal jeg finne ut av min, og vi skal se på film. Så bare slappe her. Så jeg håper dere liker bloggen mine og det jeg legger ut. Og så halvveis en uke, så er det en uke til. Så det skal vi gjøre. Jeg kommer til å kjøre sånn her inn når jeg er i skarmen i Lillelaget. Så det blir veldig kult. Jeg liker å gjøre sånne ferie-ferie-er, for da blir det mer interessante dager. Og da gjør jeg noe annet. Jeg blir varmt på vloggen. Fordi de liker å gå turer. Så har jeg fått på den her, skinnen. Det er litt deprimerende, for jeg vil være i vann og svømme litt. Og jeg har fått ikke svømt. Det er en fremgang, for det ikke er så mye mod lenger. Så det er heldigvis bra. Så det som er nå, vi snakker etter hvert. Bare heng med, så bare snakker dere på dagen. Ok? Det er greit. Ok, hei alle sammen. Da har jeg fått sett meg ned. Nå skal jeg slappe av. Når dere ser det, så har jeg fått på skinna, som jeg sa det sted. Det er bedre enn som jeg. Jeg føler at det ikke er så mye vondt lenger. Så har jeg på denne her, i hvert fall, minst 2 uker til. Men jeg slipper å bruke krykkene lenger. Så det er bare bonus og positivt. Det er ikke så mye vondt lenger. Men tilbake til det jeg skal gjøre nå. Nå skal jeg se på film. Chillen, slapp av, se utsikten, bare nyte, utsikten, og så bare se på film eller noe sånt. Jeg har mange alternativer. Jeg har på film, så har jeg, Harry Potter-filmene, alle sammen. Så har jeg High School Musical, We're all in this together. As we know, na-na-na-na-na-na-na. Og så har vi Pirates of the Caribbean. I'm Captain Jack Sparrow. Narnia. Og så Hobbiten. Og så har jeg Hunger Games. Og så har jeg en serie som heter You. Og så har jeg, heldigvis har jeg internett her da. Da har jeg Netflix. Netflix og chill. Der ser jeg, på serie, så ser jeg på en serie som heter... Ser
Designated Survivor. Jeg er snart ferdig med sesong 1. Så tenkte jeg å se litt mer på det nå. Så tenkte jeg å se litt på film senere. Så vi snakkes. Ok, alle sammen, nå er klokka over 9. Nå tenkte vi å spille litt i 8. Så bare høre om jeg er klare. Snapchat, Instagram, det er bare kjempeglem. Så snakkes vi i morgen. Ok? Greit. Vi snakkes. Ha det bra. Ha fint. Ha bra for middag. Hei hei. Ha det bra.